I juni lanserte Adidas modellen X15-1 for spillerne som skaper kaos på banen. Siden den gang har modellen vært tilgjengelig med en overdel i både mikrofiber og i skinn. Og nå har Adidas lansert et tredje overdelsalternativ, nemlig PrimeKnit. PrimeKnit-teknologien innebærer at overdelen består av et helstriket stykke sammensatt av lycra-garn. Dette gjør at overdelen blir veldig fleksibel, men først og fremst sørger det helstrikkede materialet for en tett, superkomfortabel og ikke minst en sokklignende passform som veldig få overdelsmaterialer kan matche. Spør du meg i hvert fall. I motsetning til makkeren Ace så består hele overdelen på X i PrimeKnit. PrimeKnit-materialet på modellen er belagt utvendig med et syntetisk lag. Det sørger for at skoene får en bedre holdbarhet, men kanskje først og fremst at du får bedre kontroll og grep uansett hvilke vær- og baneforhold du spiller under. Et av særtrekka med X-modellen er TechFit-collaren, som på denne modellen selvfølgelig kommer i PrimeKnit-materialet. Og spør du meg, så sørger dette for en helt unik sokkelignende passform som den syntetiske modellen ikke kan matche. Det er kun overdelen som er ny på X15 PrimeKnit. Det betyr at denne modellen har de samme tekniske egenskapene som den vanlige X-modellen, som blant annet X-cage-skjelettet rundt midtfoten av skoene, som sørger for suveren stabilitet, og også X-knottsystemet som vi finner under ytterskjolden. PrimeKnit-materialet på skoene er veldig fleksibelt, men lesten på X-skoene er likevel ganske smal. Så har du veldig brede føtter, så er det ikke sikkert at X PrimeKnit er det beste skovalget. Da vil nok makkeren Ace PrimeKnit være et bedre alternativ. Vekten på skoene er oppgitt til å være 213 gram. Det betyr at skoene vektmessig plasserer seg i speedsko-segmentet, selv om Adidas ikke mener at dette er en speedsko. PrimeKnit betyr i bunn og grunn at overdelen har blitt oppdatert med en helstrikket konstruksjon som sørger for en suveren komfort og unik passform i skoene. Selv om dette ikke er en speedsko ifølge Adidas, så er skoene en direkte konkurrent med Nikes Mercurial Superfly-modell som har en overdel i Flyknit-materialet. Med tanke på at jeg har en såpass bred fot, er jeg nok mest fan av skinnsko. Men Adidas X15 PrimeKnit skårer likevel høyt i min bok, mye takket være fleksibiliteten og den unike sokkelignende passformen. Med introduksjonen av X15 PrimeKnit betyr det nå at du kan få overdel i både mikrofiber, skinn og i PrimeKnit. Hvilken modell foretrekker du? Sørg for å skrive dine tanker og spørsmål i kommentarfeltet under her.